Surbedalen, om lag 5 kilometer lang og 1000 meter høye fjell på begge sider, er en flott plass for en dagstur. Vi skal nå fram i botten, og så skal vi gå opp til et av fjellvattnene på siden der. God tur! Stien langs vattnet bærer jo tydelig preget at den er ikke mye i bruk. Lite merke av vannet også, men jeg finner noe fram på et vis. Nå er vi kommet forbi vattnet og fram på flate. Her fra vi har opp strupene og fram i botten er det veldig godt merke.
I de bratte fjellsidene av Sørbødalen har det rasa stein i uminnelig tider. Her kan vi finne mye store stein, og en eller annen ny stein som har rasa ned de siste årene. Vi er kommet lengst frem i Sørbødalen nå, og dalen utvider seg en god del. Det har vært mye flatere å gå. Litt lenger fremme her nå, så begynner vi å gå opp mot fjellet. Da er vi kommet opp til Øystrebotnvatnet. 646 meter over havet. Kjelene kommer på primusen. Og vi er klar til en liten matbit i godværet.